Vi skal male solsikker på papplater, som inspirert av en amerikansk kunstner som heter Georgia O'Keeffe. Jeg trenger en papplate, glass med vann og maling. Jeg trenger oransje, brun, rød, sort, gul og hvit. Vi skal bare male en liten del av solsikken. Jeg starter med å tegne opp den delen av solsikken jeg skal male. Først midten av blomsten, og så alle kronbladene. Først tegner jeg de nærmeste, og etterpå skal jeg tegne de som stikker ut litt bak. De trenger du ikke ha med om du ikke vil. Så vil jeg ha med en liten bie eller en liten veps på bildet mitt, og den tegner jeg nå. Da er jeg klar til å male. Jeg bruker ikke veldig mye vann, men passer på at jeg får masse maling på penselen. Den må ikke være helt tørr heller. Så maler jeg. Jeg maler fra tuppen av kronbladet og inn mot midten av blomsten. Hele tiden fra tuppen av kronbladet og inn mot midten av blomsten. Jeg kan holde penselen min helt flat, så jeg bruker en stor bredde eller så mye av penselen for å male. Eller jeg kan vri på penselen sånn at jeg bruker bare kanten eller hjørnet av penselen for å lage smalere, tynnere streker. Fordi jeg ikke har malt med så mye vann, så kan jeg nå male oppå alle kronbladene mine en gang til, slik at de får mer farge. Fargen blir også mye sterkere etter hvert som alt tørker helt. Nå skyller jeg penselen min godt. Og er klar til en ny farge. Jeg skal male midten av blomsten, og den skal være brun. Jeg maler sirkelbevegelser. Jeg følger formen til midten av blomsten. Og jeg maler flere ganger oppå hverandre for å få ordentlig farge på den. Da skyller jeg penselen min igjen. Nå skal jeg bruke oransje. Jeg skal male litt innerst på kronbladene, og også litt oransje for å lage litt liv i midten på blomsten. Jeg bruker kanten, jeg vrir penselen og bruker kanten, den smale delen av penselen, for å lage litt forsiktige streker nederst på kronbladene. Nå har jeg skylt penselen min igjen og bruker litt sort farge. Det er for å gi litt mer liv i blomsten. Jeg gjør akkurat det samme som med det oransje, men jeg lager mye kortere streker. Og litt grann i midten på blomsten også. Så gjør jeg det samme med rødfargen. Den tar jeg opp på det sorte og litt ut i det oransje. For å lage små streker ut på kronbladene. Til slutt så tar jeg oransje enda en gang oppå alle de andre strekene mine. Da syns det oransje litt mer. Fremdeles så syns det rød og det sorte litt gjennom. Tar jeg også litt oransje ut på de ytterste kronbladene, sånn at de synes litt bedre. Nå tar jeg det brune en gang til. Lager en litt sånn rufsete, bølgete kant ut mot alle de fine strekene. Og så tar jeg i tillegg og maler brunt oppå alt det som jeg har malt i midten. Ikke så veldig mye brunt, men litt grann, sånn at alt det som jeg har malt på midten fremdeles synes litt grann igjennom. Nå er jeg klar for å male bien min. Der skal jeg bruke gult og sort og litt hvitt til vingene. Jeg starter med det gule. Maler forsiktig inn i kroppen. Tenk på hvilken vei du kan bruke penselen. Hvis du har både en liten og stor pensel, så kan det være lurt å velge den lille penselen nå.
Nå tar jeg det hvite. Nå skal jeg male vingen på bien. Jeg skal også male øyet og munnen med det hvite. Når jeg maler øyet og munnen, så maler jeg det først en gang. Så lar jeg det tørke litt, og så maler jeg en gang til oppå, for da blir det mye tydeligere. Da bildet mitt ferdig. Nå skal jeg bare signere det, skrive navnet mitt. Og det gjør jeg nederst i hjørnet, så pent jeg kan.